Øving 4, oppgave 4b. Det vi skal gjøre i oppgave 4b er å vise at den deriverte av m med hensyn på t er gitt ved dette uttrykket. Altså vi skal finne at den t-deriverte av den karen her, den t-deriverte, er gitt ved dette. Men gitt at vi greier å vise dette her, hva er det dette betyr? Hva er det betyr at denne her er gitt ved dette her? Hva kan vi si om den deriverte? Er det positivt eller negativt? Det er negativt. Og hvorfor er det her negativt? For det minusen der er negativ, ja. For husk på det at hvis du har det her, minus 2 i andre, det er samme som minus 2 ganger minus 2, og det er det samme som pluss 4. Mens minus 2 i andre, det er samme som minus 2 ganger 2, og det er minus 4. Så det betyr at den karen her, den her, et eller annet i andre er alltid positivt, men det står minus foran. Og C-en den er også alltid positiv, det står i oppgaven. Det betyr at alt i alt så er denne her negativ. Så det som er hovedpoenget her, nå er jeg litt på oppgaven etterpå, da, som er litt av motivasjonen til dette her. Hvis vi tar M som funksjon av T her nå. Jeg vet ikke hvordan den funksjonen går, men det at den deriverte er negativt, vil denne her gå nedover eller oppover? Siden brattheten til kurva eller stigningstallet er negativt. Vil da M av T som funksjon av T, siden deriverte er negativ, vil denne her gå nedover eller oppover? Den deriverte her er negativ. Vil den gå nedover eller oppover? Nedover, ja. For jeg vet jo hvor raskt den går, og jeg vet ikke på hvilken måte den går nedover, men jeg vet at den går nedover på en eller annen måte. Fordi at den deriverte, den der, er negativ, da vet jeg at den her går ned på en eller annen måte. Så spørsmålet er om den går oppover eller nedover, det er kun det som er businessen. Opp eller ned? Jeg sier ikke noe her om hvor raskt den går ned, eller hvor raskt den går opp. Det er ikke så farlig med, men jeg vet at den i hvert fall er på vei nedover. Så det er grunnen til at vi holder på å finne en derivert hele tiden, for å gjøre en diskusjon. Hvis teksten for dette er skatt, sånn, T står for tekst. Tekst, og det er skatt. Og dette er en multiplikator. Hvis det er en maur som står her, og så øker vi teksten, hva skjer med multiplikatoren da, når hvis vi er en maur som er her, og så går vi langs ned med siden her nå. Når t-en øker, hva skjer med multiplikatoren når t øker da? Den minker, ja. Så det betyr at hvis vi er på den der linja her, og vi øker t, da går m-en nedover. Men hvis m-en går nedover, da er du helt i... Det er helt konsistent med det som står her på neste oppgave, nemlig at dersom høyere skattesats, altså dersom t-en øker, hva skjer da med multiplikatoren? Jo, den er lavere, multiplikatoren. Fordi at den går nedover. Så fordi at brattheten er nedadgående, så er det sånn at øker vi skatten, ja, da går m-en nedover. Og så hvis vi tar faktisk neste oppgave igjen da. La oss ta litt på neste oppgave her nå. Da skal vi finne det at den her er jo alltid positiv. Også dette her, t-en her, må være, teksten må være 0 og, mellom 0 og 1. Slik at da også den her positiv. Slik at da er alt i alt noe positivt, gange noe annet positivt, er positivt selvfølgelig. Slik at hvis vi plotter en tilsvarende kurve sånn, M som funksjon av C, her nå, der C er konsumraten. Når den deriverte er positivt her nå, vil den gå oppover eller nedover? Denne kurva her.
utifra det uttrykket her 35. Vil den her gå oppover eller nedover? Oppover, ja. Fordi at stigningstallet positivt. Altså det brattheten på vei opp. Så den her går et eller annet på vei oppover. Så det betyr at hvis C-en øker, hva skjer med M-en da? Vil den øke eller minke? Den vil øke. Altså når C-en øker, når vi går bortover sånn, og en maur som står her, og så går vi oppover. Så øker vi den oppover her. Så ser vi at da går den oppover. Og det svarer jo på neste spørsmålet. Nemlig høyere konsumrate, altså når C-en blir større. Hva skjer med M-en da? Jo, den også blir høyere. Jo, den blir høyere den også. Med andre ord, bare ved å se på den deriverte, om den pluss eller minus, da kan vi avgjøre om vi på vei oppover, eller om vi på vei nedover. Og det hele businessen. Opp eller ned. Så derfor, la oss gå tilbake til den her og finne, skal finne i oppgave B, da skal vi finne del M, del T. Skal finne den deriverte av den der. Greit. Men da har lyst til å ha en forenklet funksjon. Hva en forenklet funksjon av dette? M-en. Jeg vil skrive at dette er så komplisert. Mange C-a og T-a. Men vi skriver at dette er en forenklet funksjon. Hva en forenklet funksjon av denne? Vi vil kalle den for g av u. Og hva en forenklet versjon av den funksjonen her? 1 yep, over u. Det helt rett. Men 1 over u, det samme som u opphøyd i? Minus 1. Bra. Hvor? Og hva er u-en da? I vårt tilfelle? Det er det som står i kjelleren her nå. Altså, 1 minus c, 1 minus t pluss a. Og det her, det er det vi kaller kjernen. Og da lyser det, og vi skal finne en deriverte, og hvilken derivasjonsregel vi skal finne når vi skal finne derivasjonen av et sånt uttrykk, av de fire. Hvilken regel skal vi bruke nå? Kjerneregelen. Kaller det bare for KJ-regel. Og den sier da at den deriverte av M med hensyn på T, det er den samme som den deriverte av G derivert med hensyn på U ganger det U det T. Det er det kjerneregelen sier. Og jeg har lyst til at dere skal ha formelsamlingen foran dere. Og er det noen som kan gi meg et sidetall? Hvilket sidetall står kjerneregelen i formelsamlingen? Det må vi vite. Gi meg et sidetall. 31 ble det sagt. Det er riktig. Her står kjerneregelen. Og hvis du vil, så kan du gjerne skrive på en sånn forenklet måte. Gange u-derivert. Det er noen som foretrekker å skrive på den måten, og det er lov. Og det her er det samme som forenklet funksjonderivert gange kjernderivert. Og da spør jeg spørsmålet, hva er kjernderivert? Det er jo det samme som u i minus første. Og det her er det samme som 1 minus c gange 1 minus t pluss a. Hva er en derivert av dette her? Flytter vi den ned, sant? Og da får vi minus 1 gange u i minus 1 minus 1.
Da har vi derivert en karen der. Så skal vi derivere denne karen. Skal vi t-derivere denne, ja. Hva blir det? Vi skal t-derivere denne. Hvis vi kladder litt. Vi kladder litt her. 2x derivert, hva er det? Hva er derivert av 2x? 2, ja. Det er rett. Hva er derivert av c som en konstant gange x derivert? Hva er derivert av det? C. C, ja. Hvis de tar c gange t derivert, og skal t-derivere den der, hva blir en t-derivert av det uttrykket her? C. C, ja. Det er rett. Så tar jeg pilmetoden. C gange t, og så minus og minus til pluss. Og hva er derivert av ct? Det er c, ja. Er det noe annet her som bidrar? Hva er derivert av a? 0, ja. Hva er derivert av 1? 0, ja. Hva er derivert av bare c alene? For det får vi her når vi tar den gangen den med pilmetoden. Hva er derivert av c? 0. Så hva er det eneste som overlever her? C, ja. Gange c. Så det her er jo da u i minus 2. Og det blir da, og minus, må vi huske på, minus c gange u i minus 2. Men u i minus 2, det er jo samme som flyttende i kjelleren. Og da får vi her minus c delt på u i andre. Men det er bare en kompakt måte, vi kan skrive det her på følgende måte. En delt på u i andre gange c. Men 1 over u, det er jo m, ikke sant? For dette er jo 1 over u. Så 1 over u, det er jo m. Så da har vi her 1 over u, det er jo m, oppe i det andre. Som er lik minus c gange m i andre. Så dere det jeg gjorde her. Siden jeg skal derivere den av, så kommer det minus 1 minus 1, altså u i minus 2. Og når det står u i minus 2 her, da har vi minus u i kjelleren i andre. Og det er jo samme som den der i andre, for den står i kjelleren. Så 1 over u i andre, det er jo samme som Marius i andre. Og da har vi funnet det vi skulle. Veldig godt spørsmål. Hva er grunnen til at jeg har minusen utenfor parentesen der? Må minusen være uten parentesen, eller kan jeg ha valgt noe annet? Her må minusen være utenfor parentesen, her har vi ikke noe valg av følgende grunner, sånn som vi innledningsvis sa. For hva er minus 2 i andre? Det er minus 2 gange minus 2, som er pluss 4. Mens minus 2 i andre, det er minus 2 gange 2, som er minus 4. Så her, når minusen ikke er en del av parentesen, da er det negativt. Hvis minusen er innenfor parentesen, og i andre, da blir det positivt. Og hvis vi ser på oppgaven vår, så ser vi det her, at her er ikke minusen en del av parentesen. Derfor må det være sånn som dette. Vi har ikke annet valg. Hadde det ikke vært mulig å skrive minus, hadde det hatt minusen i
Og vi kan ha et u I andre, det står her. Ja, men altså, der ble jo testet der. Ja. Og minst innenfor at det som at det u I andre under. U I andre under, da. Aldri. Ja, det kunne vi gjort. Altså, men det, det jo det som står her, det. Det det som står her. Så det kunne vi gjort, det kunne vi gjort på den måten, men det enklere å innså at 1 over u I andre det samme som m I andre. For dette her jo samme som 1 over u I andre. Right? Ja, nei, 1 over u I første, mener jeg. Men 1 over u. Og da blir 1 over u I andre bare m I andre. Så hvis det gjør sånn, da m I andre der, det jo samme som m I andre sånn, og det samme som sånn. Og det som hovedpoenget. Når vi vet stigningstallet, om det positivt eller negativt, så kan vi vise, finne ut om funksjonen på vei ned, eller om den på vei opp. Så stigningstallet avhengig om den deriverte positivt eller negativt, så kan vi vise om den på vei oppover, eller på vei nedover. Det stigningstallet som bestemmer om du på vei oppover, eller på vei nedover. Så stigningstallet positivt, ja, da vi på vei oppover. Da brattheten oppover, da går vi oppover fjellet. Mens stigningstallet negativt, sånn som det her, her negativt, ja, da vi på nedtur. Opp eller ned. Det hele business. Så hvis her da, for eksempel, det her dreide seg om, om T her og M av T. Det var tex. Og da det sånn at når T-en øker, når vi på vei bortover sånn, da minker M-en. Fordi at det negativt på vei ned. Og det stemmer presis med det som står her, at hvis det høyere skattesats, sånn som det står her, det betyr at når T-en blir større, når vi går bortover her, T øker, hva skjer da med M-en? Jo, M-en blir mindre og mindre og mindre og mindre. Jo, multiplikatoren blir lavere. Det hele businessen.